Den sterkeste opplevelsen jeg hadde her, det var møtet med Edina. Hun 30 år, kommer fra Sør-Sudan og har klart å ta med seg alle barna sine. Men hun mistet altså ektemannen sin for mindre enn en måned siden. I tillegg så fortalte hun at hun hadde mistet 7 av slektingene sine. Og når jeg spurte henne om fremtiden, så hun bare ned. Og så håpet hun at hun kunne få lov til å etablere seg her i Uganda. Og jeg ser jo at arbeidet til både MAF og alle disse hjelpeorganisasjonene nytter. Og det er utrolig viktig at vi støtter dem.